Ja, Kjetil, hva skal vi si etter 1-1 mot Haugesund? Nei, vi kan ikke si oss fornøyd med det. Vi prøver, synes jeg. Vi mobiliserer det vi kan. Motstanderlaget er godt forberedt. Og vi er rett og slett ikke gode nok i dag til å bryte de ned. Og det går på vårt presspill. Vi gir det noen sjanser som kan hende i katastrofer. Og det offensive spillet vårt, det vil, jeg synes vi er litt for utålmodig i det. Hvor tid vi skal ha raske angrep og gå bak dem, og hvor tid vi skal ha mer tålmodig angrep og forvente spillet på dem oftere og skape overtalssituasjoner, ofte ute i siderommene. Det får vi ikke nok til. Det blir litt unøyaktig, det blir litt dårlig rytmer og ikke vanlig Glimt-rytmer, og det er jo selvfølgelig skuffende. Snakket litt med Patrik, og vi var enige om at litt dårlig presisjon i dag, men at det er veldig marginalt. Da er det tålmodigheten, tror du, i angrepsspillet som gjør at man akkurat litt for tidlig eller litt for sent med passning? Ja, jeg føler det. Det ligger noe der og blir litt... vi skårer et nydelig mål, 1-0, og da bør vi egentlig ha kontroll på kampen. Det er litt typisk også at vi får et svar i trynet litt for fort, og... Jeg føler at det påvirker litt fokuset, og da blir det ofte sånn at vi spiller på litt for små marginer, og treffer du, så blir det veldig bra, men når ikke du treffer, så koster det litt, for du må enten stå igjen med din spiller, eller så må du løpe veldig langt for å få tak i ballen igjen, og så jeg tror, og det snakket vi om i pausen, at vi skulle være enda mer tålmodige i angrepsspillet, og det føler ikke jeg vi er i dag. Nå har det vært et tett kampprogram, vært mange kamper. Nå kommer det en landslagspause. Hva skal dere bruke den til? Ja, nå trener vi i morgen, og så får spillerne... Det er mange som skal på landslag, og så skal spillerne få noen dager av med individuelle program, og så skal vi ha en god treningsuke inn mot Lillestrøm. Det er planen. Ja, for Lillestrøm, de ligger som nummer to på tabellen nå, Glimt som nummer fire med Rosenborg imellom der. Så det er tett og jevnt også i toppen der, og den kampen mot Lillestrøm blir viktig, og den kamp dere gleder dere til. Ja, det blir en kamp på Åråsen med garantert full stadion, og det er flotte rammer på de kampene, så igjen, vi må jo bare glede oss over og synes det er utrolig gøy å spille den type kamper. Og så må vi samtidig også elske å stå i situasjoner der vi ikke får ting til å gli helt. Og jobbe hardt for å få retning på Glimt-tog igjen, for det ønsker vi sterkt. Hva ønsker jeg? Vi får si... Hva skulle jeg si? Jeg møsset det, men vi dropper det. Si god sommer. Det var det jeg skulle si. Var det å nyte noen velfortjente fridager? Hjertelig takk.